Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Til middag I dag så blir det dette. Uff, det verste jeg vet. Nei, det nok ikke det. Det vel det stikk motsatte. Ja da. Altså, når det gjelder mat, så det jo mye, så det mye jeg liker. Men altså, om det, den maten jeg skal ha til middag dag, om det det beste jeg vet, det vet jeg ikke. Men det I hvert fall, altså, det ikke det verste jeg vet. Altså, det ikke noe jeg avskyr. Neida, det ikke noe som, for eksempel, ja, det faktisk noe mat jeg ikke så veldig begrepet, for det torsk, det jeg ikke noe glad I. Så det ikke sånn med den maten her, da. Jeg føler ikke sånn om den maten her, som jeg føler om torsk. Det det jeg mener. Så det, ja, men altså, I hvert fall så, ja. Jeg gjør ikke det, altså, det jeg føler om den maten her, jeg føler det jo helt nydelig. Jeg gleder meg veldig til den maten. Maten her, det godt. Gjerne kommenter I kommentarfeltet under denne videoen, hvis du eller dere som ser denne videoen, også foretrekker sånn mat som det her. Det vil jeg gjerne vite. Ja da. Takk til dere som ser denne videoen. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.